skal hoppe, ja. Rett og slett. Hallo! Hei, hei Silje! Vi leser opp noen hilsener nemlig til deg, før du skal gjøre det. Noen siste hilsener, eller? Hva sa du? Noen siste hilsener. Nei, jeg tror ikke det blir det, altså, Silje. Dette skal gå bra. Du, det en som heter Bjørn, han skriver bare kos deg, Silje. Det blir sikkert en tur som du vil huske lenge. Og så det en som heter Sissel, og det mora di. Hun skriver, det lov å snu i tide. Ja, men du, nå henger jeg liksom her og på vei ut på kanten også. Mener du det? Ja, nå sitter jeg liksom på huk og holder meg fast i et håndtak. Og jeg har blitt festet ganske godt fast. Jeg sitter godt fast, eller? Spør du oss, eller? Ja, jeg sitter veldig godt fast. Ingen jeg egentlig bare kan suse av gårde. Ja, men gjør det, Silje! Å, herregud! Ja. Ok, nå skal Silje Martinsen Vettre hoppe utenfor Holmenkollen direkte inn i timen. Ok, er dere klare? Ja! Vi er klare. 1, 2... Silje Martinsen Vettre, hvordan føles det nå? Å, herregud. Ja, nå jeg litt så skjelven, og så jeg utrolig kald. Men det var to sterke menn som tok meg imot. Å, men det gikk jo så fort nedover der. Ja, det var moro. Kan dere komme opp hit i lunsjen, eller så kan vi ta hoppet sammen? Kanskje. Du, nå tror jeg mammaen din veldig glad. Ja, det tror jeg altså. Ja. Så du happy nå? Det liksom, alt har gått bra, og alt fint? Alt har gått fint, og jeg glad, og nå, herregud, dette skal jeg skryte. Du, dette skal... Men du, kan du...